Og hjertelig velkommen til en helt ny video. Nei, shit. Jeg sitter på et annet ställe. Jeg har flyttet meg 5 meter, eller noen ting. Nei, 2 meter. Da sitter jeg. Nå sitter jeg her. For å hedre Vine, og sørge over at Vine snart blir utreddet, så skal jeg nå gå gjennom mine Vines og reagere på dem. Traktor, slutt. The struggle with being on the board, the tractor sounds is really annoying. Ok, så i 2013 og 14 og 12, tror jeg, så la jeg ut en Vine. Så jeg tenkte at jeg kunne reagere på dem nå, for det er en veldig lang stund siden jeg har gjort det. Så, da gjør vi det. Jeg håper at Vine ikke har lagt ned, ok. Så jeg husker ikke selv hva passordet mitt og sånt var, så jeg følger den da. Oi, oi, oi. Ok, så her er Vinesa mine. Så da skal jeg bare reagere på Vinesa, og så skal vi se. Ok, det første. Det her. Ok, så dette er pappa i 2013, som var sulten. Kjøpte du Durex? Kjøpte du kondomer? Kjøpte du ikke Durex? Samme der, kondomer, kondomer. Kjøpte du. Hva i svarte granskeven? En 8.-klassing. Jeg gikk i 8. eller 9. Jeg husker ikke, kanskje. Ja, jeg gikk i 9. klasse, tror jeg. Og så Durex. Kondomer? Hva? Ok. Hva sa den Siri? Litt så mye da. Hallo? Når jeg sier at humoren min er tørr, så tuller jeg ikke, altså, for det her er jo helt... Hva sa den Siri? Litt så mye da. Hallo? Åh, herregud. What does the fuck say? Den sier egentlig ikke så mye da. Kan du gå på samtalen? Jeg spør deg en ting. Hva er det? Og så sitter pappa i bakgrunnen og bare, åh, slutt da. Ja, han skulle ta på seg parrykk og caps og solbriller på sin første, jeg tror, ikke 5. eller 6. klasse. Og det var ikke kø, det var ikke noe kleseuttag, det var fordi han ville. Men gjerne nå. Twerk, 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 der ja. Ja, ja, som en gjerne nå. Twerk, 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 der ja. Ja, ja, som en gjerne. Altså, det er ikke ofte du ser en 60 år gammel farmor twerke på rumpa seg. Ganske heldig der, hun er så søt. Altså, jeg skjønner for så vidt hvorfor passvakten bør sjekke 2 ganger for å sjekke om det er meg. Altså, jeg skjønner... Det er ikke kønt, det bildet der var så sykt støkt. Og jeg brukte det der, og hvordan kan folk se at det er meg? For det er sånn... Hei, ja, jeg hadde sånn greie at jeg drev og skremte pappa på veien. Ja, det var... Bare ta 2 sekunder og høre på den latteren. Ja. Jeg lo, og så ser det som at Tuli gjør det. Ok. Ja. Elsker barn. Jeg har fått en litt større bevis, da. Ja, en litt større BH. Ok, da var Ingrid og meg, vi var på campingtur i Sverige, og så... Ja, Vine, ja. Takk for 300 followers på Vine. Nå skal jeg feire med en cola. Vil bare takke for... Åh, så sykt morsom du er, 14 år gamle Amalie. Du er så sykt morsom, da er jeg tymlig litt med øl, da, da. Hva er folk gjør for å komme og trompe på Vine? Ingrid? Ok, Thomas Holstad, ja, et eller annet han der. Han hadde sånn der challenge på Vine, at man skulle spise penger, fordi han startet en sånn trend. Så da gjorde folk det, og så sier jeg litt utrolig hva folk sier for Thomas Holstad på Vine. Og så sitter Ingrid der og bare, hæ? Den var litt morsom, jeg fikk faktisk 636 likes. Thomas Holstad, rewind on. Round and round and round and round we go. Du er så morsom! Litt av en kreativ kjæring der, ja! Ok, neste. Er det du har det? Skjønner jeg ikke. Utrolig hva jeg gjorde for denne forbanna appen her. Altså, du kommer til å bli så høyt savnet, Vine. Ja, ok. Hei, gutta. Gutta, hvor er dere? Ja, herregud, jeg må på do. Kom igjen, da.
Herregud. Ok. Ja, jeg vet det. Duckface på min der. Utrolig hvor ung pappa så ut der. Det var noen år siden. Sorry, pappa, men det er skjegget ditt, eller den vaskebjørnehåret trynet, det er ikke greit. Ok, det her er det styggeste noen har gjort på deg, altså. Elin, faren hennes, vi var på Tusenfryd, Elin og faren hennes og så videre. Og så sier liksom sånn Nils at, altså faren til Elin, at ja, vi skremmer Elin når hun kommer ut av do. Og så skulle han gjøre sånn da, når jeg skulle fly ut og skremme. Og så var det en ukjent dame, og vi holdt på å drite på sånn, stakkår. Og det var det flaveste jeg opplevde, men det ble en bra, vei. Liksom. Jeg skvatt jo selv, jeg skjønner. Nils, hva får du angre på? Ok, det var et pus. Jeg hadde blitt nettopp kastrert, og så hadde han bedøvelse, ikke sant? Det er litt sånn narkose. Så når han vågnet fra den, så var han litt dizzy, for å si det sånn, så var det litt fart av det. Hva var avtalen vår? Å ikke spise usunt. Den der, jeg vet ikke hvordan jeg kom på det, men jeg var hos Ingrid, og vi bare, litt wine, og så bare... Jeg skjønner ikke helt, jeg var mer kreativ før, føler jeg. Fordi når jeg ser disse wine, så er jeg bare, jeg var jo kreativ før. Så, ok, neste. Jeg blir flabb om meg selv. Ja, og som dere ser, så skriver jeg my gay dad, everyone. Jeg hadde jo ikke skrivet det i dag. Det var en skikkelig bra vits. Det var en gang i vits, så ble det en gåte. Jeg har ikke noe å si på deg. Du sitter liksom oppe med telefonen og så bare, jeg trenger penger til Olsilong. På den tiden her så lagde Mathilde, Ella og Elin og jeg veldig mange sånne videoer hvor vi kledde oss ut helt stygt og bare filmet masse dritt, og det her er en av dem, og det er så morsomt. Den der var jeg faktisk veldig fornøyd med, for han sa til han bare, kan jeg styre musikken, ikke sant? Og så tok han på seg capsen litt skjeit og brillene og bare... Skin alive! Den der er jeg faktisk også veldig fornøyd med, ikke nå, men jeg husker jeg var det. Det var så morsomt, for han er den bikkja til Turi, den reagerte ikke på hva jeg sa, og når jeg sa fiskekake, da ble den med. Så slutt, den er for fint. Jeg elsker trening, jeg har glemt. Ja, det er sånn når du jogger, ikke sant? Og så orker du egentlig ikke mer, så kommer det en bil, og du bare, ok, kom igjen. Må bikkja at jeg sprek, og så etterpå så bare... Det er bestevennen min av Jørgen. Han bor 100 meter unna her. Og han var jo som en helt jeg før, men nå tror jeg han er litt redd for meg, men... Hva er du her? Det er så dårlig, men det er så bra. Lykke til deg, jeg håper du taper. Du har bare like mange! Glem det!
Men husk at jeg hater den pakningen. Den er dritskummel. Jeg spiste aldri frokostblanding heller, men det var bare for deg og meg. Ok. Kan jeg få denne? Nei. Pappa, kan jeg få denne? Bare ta sånn du vil ha. Nei, nå er Vine over. Vine er over. Så det her var min Vine-bruker før. Nå har vi sett igjennom alle Vines da. Så jeg håper at dere likte det. Hvis dere vil gjøre flere sånne her videoer, jeg kan ta mine gamle YouTube-videoer, se gjennom dem, eller sånne ting, så er det bare å gi denne videoen thumbs up. Ja, hvis dere likte mine thumbs up. Så pray for, eller reap, rest in peace, Vine. Jeg håper at du finner et bedre sted, og endelig får fred. Ha det bra!